For et par uker siden så besøkte jeg Trondheim katedral, altså Nidarosdomen, og det var for første gang, så det var veldig gledelig. Jeg tok en liten pause utenfor, og jeg merket at det var masse folk som hengte rundt der. Det var midt i sentrum, og jeg så også at byen preges veldig av bygget. Veier i noe område er oppkalt etter det. Man kan navigere, altså hvis du bare ser opp i lufta, så er det mye sannsynlig du ser Nidarosdomen. Og både pilgrimsnettet avslutter her. Du ser at det er veier definert til Nidarosdomen fra rundt om i Europa i middelalderen. Men også, som sagt, veinettet som vi nå har, er preget av det. Bispegata, Munkegata, Vår Frue Streta. Så Trondheim har et religiøst sentrum til seg, og det var interessant. Det minner meg om en reise som jeg tok for et år siden til Heidelberg i Tyskland. Der på lignende måte at jeg var på tjenestereise, og jeg tok en liten pause og gikk opp i den store haugen ved siden av. Da kom jeg til Sankt Mikaels kloster, som avbildes her. Og veien ditt var veldig bratt. Det var masse turister som tok det. Og det var masse utsikter. Det var også filosofenes vei. Jeg lurer på om turistene og filosofene og munkene alle sammen gikk opp den bakken av samme grunner. Nemlig å få en sånn motkulturell perspektiv til å se på byen litt utenfra. Med andre ord, religiøse steder noen ganger er midt i sentrum, og noen ganger så er de helt utenfor sentrum. I ørkenen, på havet, eller på et stort fjell. Nettopp for å kunne se på menneskelig liv med et utenfra perspektiv. Og det i seg selv minner meg på en reise som jeg tok da jeg var veldig ung, til Mont-Saint-Michel i Nord-Frankrike. Og den på en måte kombinerer disse to ideene. Det er et kloster som er på en øy, som er på en måte den er halvveis en øy. Fordi havet kommer noen ganger inn og sperrer av øyet fra fastlandet. Og i middelalderen så gjorde det mye mer, som gjorde at det var kjempelett å forsvare. Men det er mange religiøse steder som har dette mønstret, både Lindesfarne og flere steder. Og den kombinerer denne ideen om at det er et religiøst senter som folk kan se opp til og navigere ut fra. Men samtidig så er det avskåret fra fastlandet, fra sentrum, fra det sekulære sfæren, kan man kanskje si. Igjen, jeg tror det er et spill på perspektiv, i tillegg til å være avskåret, ikke besudlet av verden som det er. Og fikk meg til å tenke at religiøse steder noen ganger fungerer som et perspektiv, som en bakgrunn, sånn som jeg brukte nå Nidarosdomen på mitt bakgrunnsbilde på Facebook. En måte til å gi oss et større spekter, en større idé om hvem vi er og hvor vi er. Litt sånn som Ibsen sier i sitt dikt På vitne: «Nu byttet jeg bort mitt siste stev for et høyere syn på tingen». For ham så var det vitne, altså fjellet, sånn som nordmenn drar opp på fjellet i påske. Det er kanskje en litt mer av en religiøs handling enn folk pleier å tro. Så jeg bare lurer på, har du en religiøs geografi? Har du en innsiktsgeografi, et sted som du drar til for å gi deg litt utenfra perspektiv? Ta et bilde av det, enten det er et religiøst sted, eller bare et sted som du liker å gå til, og fortell det i en digital fortelling.